Hylla føk og munkene spratt i forrige program da deltakerne konkurrerte i skotthyll. Rasmus og Merete var det mest treffsikre laget og vant foran Astrid og Hallgeir. Etter 4 øvelser leder nå en Stian med 30 poeng, så vidt foran Astrid, Rasmus og Asle Olav. Konkurranse her på Hoggåsetra i Istadalen. Sola skin, fuglene kvitrer og kyrne på bete. Alt bare idyll. Men det det blant deltakerne når de nå skal ut i den tøffe konkurransen Regnbubjelken? Regnbu en fantastisk bygd for alle, men kanskje særlig friluftsfolk får noe ekstra ved å bo eller komme på besøk her. Og det sørger landskapet for mesta helt på seg selv. Med buktende elver, høye fjelltopper og myre. Skal du forskjelle vannmasser, så det nok flere enn oss som trolig liker å gå tørskodd i stedet for å vade over vatten. Våre deltakere skal hverken vade eller gå over vatten, men de skal få oppleve Regnbubjelken på et litt annet vis. Vanligvis Regnbubjelken en overgang fra land til land, men her blir den en overgang til poeng i konkurransen. Det på tide å feste jerngrepet i Regnbumesteren. En øvelse der jeg skal kåre den beste i rå styrke, mentalt og fysisk. Da har deltakerne kommet seg på plass, og vi skal høre litt hva de har å si om den øvelsen her. Asle, jeg forstod det sånn at du var ikke helt positiv til det der. Nei, jeg ikke akkurat favoritten der da. Når jeg en mann på godt over 90 kilo, så er det ikke så enkelt å henge opp ned da. Sant. Toril, du jo litt mindre enn Asle. Vil det være en fordel her, tenker jeg? Jeg tror det går på mental styrke her, altså. Du har litt av det, ikke det? Håper det. Jeg skal finne noe. Hallgeir, du hadde jo et litt annet formål med en øvelse her. Ja, jeg tenkte å sole med da. Ja. Sånn at det greit å få litt rundt til sole seg. Kanskje, ja. Enn du, Astrid? Er du positiv eller negativ? Ja, jeg positiv, men jeg tenker at hvis jeg klarer å henge så lenge som til bjelken puen blir tatt bort, så det bra. For her kan jeg da brife med en liten idrettsskade oppi hånda, som nok gjør at det ikke henger så lenge. Ja. Rasmus, du sa jo på 90-graderen at det er liksom i overkroppen at styrken ikke føttene. Ja, vi får se om det stemmer nå. Men jeg har gledet meg litt, jeg må innrømme det, faktisk. Du har det? Ja, men jeg er ikke overbevist om at det går noe lenge, men får se. Får se. Ja. Kanskje gå overraske alle mann her. Er dere klar? Ja. Så klar dere kan få blitt. Ja. Ja. Er deltakerne klar? Klar, ferdig, gå! Og de i gang. Og det klart at her været med å spille en årsak. De har sola i nakken, skulle jeg til å si. Der var Astrid. Men det var hun hadde sagt, at hun skulle klare seg forbi benken og få tatt bort, og det gjorde hun. Har du en idrettsskade, så har du en idrettsskade. Ja, faktisk. Sånn det. Mens andre, de ser uanfekta ut ennå. Vi er på 30 sekunder. Det bra.
ser da at det er jo Kom forskjell igjen! Heia, heia! Oi, der får Der er du Hallgeir ned. Rett der. Det er når du skifter igjen! grep, så Det er det. kan det bli verre. Det er ikke vondt, Toril. Det er ringen som er vond. Nei da. Han kan... Ferdig nå snart igjen, nå, ja. Ja, jo. Se Rasmus da, han henger som et... Nei, nå sklir Nei, da skal det gi! Jeg tok det der. Men han Rasmus, Her er en som har bestemt seg. han henger rolig. Godt Og grep. Han har tatt et annet Kom igjen, grep enn de andre, Rasmus! ser du. Ja. Han har Jeg henger. Det er bare å Det er bra. henge. Et minutt til. Ser ut som vi sitter i godstol nå. Heng helt i ro. Her er det lyst til å gå inn i seg selv. Han, se hvordan henger da. Du henger som en... Ikke tenk. Her er det et godt grep, altså. Det er det. Rasmus kan bli hengende. Han kan bli hengende, og du ser at han har ikke noe glippende noe annet. 1,5 minutt. Bra, Rasmus. Klip att. Og hvis han prøver å begynne Ikke å bytt øve seg, grep. da det kan skje Jeg at tror det gjelder bare for å holde grepet. Samme grepet. Det er ikke lett å si Og klip att. for oss som sitter her. Nei. Det er så er lett, da. enkelt, da. Altså. Ja, oi. Han er opp. Åh. Prøver se. Bra, Rasmus. Bra jobba. Da har de 5 første deltakerne fått prøvd seg i regnbuebjelken. Og nå er jeg spent på å høre hvordan de tykte det gikk. Ja, det ble en kortvarig affære, da. Men jeg er godt fornøyd med at de tok andreplassen på den kohorten her, da. i hvert fall. Ja, Det er ikke verst bare det. Får jeg se hva de har å stille opp med i andre lag her, da. det blir spennende å se. Toril, Du, det var skal skylde på noe, men skylde på gifteringen der. Da. Det var kjempevondt. så er Knut Eriks skyld Ja, det det her. er det. Han skal få høre det når du kommer hjem. Jeg hadde ikke greid det lenger uansett, men det rullet bare ut til slutt. Ja. Ja. Ja, det er Du, sånn. Hallgeir. Nei, jeg tok en sånn grepbytte, og da ble det ikke noe mye soling, da. Du må ikke bli brud på det der. For han gikk litt for fort rundt den her. Det ble spurt inn, da. Allikevel, da. Det ble det. Astrid, Jo, du er godt fornøyd det. du hang jo lenge etter at du Ja, gikk ja. bort. Ja da, det gikk bra det. Så bra. Ja. Rasmus, du fikk et godt grep her. Ja, du begynner å bytte, vet du. Det skulle ikke jeg gjort. Nei. Nei. Det begynner å bli en rull, eller ser jeg, så Ja, jeg er ikke helt fornøyd, men OK. det var grei tid. Det var helt greit. Ja, absolutt. Godt jobba, alle sammen. Supert. Oi! Tror kanskje at Doffen er litt sliten. Kanskje han rett og slett trenger å hvile seg litt. Du, nå henter mamma en kopp, og så kjører mamma Doffen ut på landet. Så kan han være der på den der feriekolonien, vet du, der Ole og Dole er, og så kan han være der og bare kjenne litt på hvordan det er å ta litt vare på seg selv. Hva skjer da? Doffen er døva. Da har vi kommet oss til Bærkåk, der en av våre 10 deltakere holder til. Og da kan du nå egentlig få presentere deg selv. Jeg heter Marit. Jeg er 37 år. Jeg har 2 jenter. Bor her på Bærkåk med dem. Jobber på skolen her. Og på fritidsklubben, og så jobber jeg litt som vekter. Fritida, hva du liker å holde på med? Da går det nå mye unger og fotballkamper og trening. Hvor er du oppvokst på Bærkåk, eller er det... Jeg er oppvokst på gard nede i bygda. Ja, Så jeg blir nok aldri helt Bærkåksbygg. nå gjør noe med det. Nekter på det. Nedbygg. Når du var yngre, da, kan jeg fortelle litt om hvordan det var å vokse opp på gard. Og... Nei, det var noe trivelig det. Jeg bodde jo i nærheten av bestemor og bestefar da. Sprang imellom og... Var det noe dyr på gården, eller hadde dere ut av dyr? Ja, det er sauer da, som har... Så du er vant til å ta i litt tak da du var yngre? Ja, kløpp litt sau, eller være med på det, og Ja. hersing og Ja. forskjellig. Nå er det jo sånn at du har vært spurt om å være deltaker i Regnbuemesteren, vet du. Så da trenger du ikke så dumt å ha litt bakgrunn fra gard og Nei. litt sånt. Hva tenker du om at du ble spurt om det her, da?
Jo, det var artig det. Jeg tenkte jo at herlighet, ja, ok, hopper på. Liker å ta utfordring. Ja. Komme seg litt mer ut av komfortzona. Det ser den blir. Hvis du tenker på noen øvelser og sånn i forbindelse med Rennebuemesteren du helst ikke vil skal komme, hva? Da har jeg tenkt bare mjølkspann-greia. Ja. Det tror ikke jeg er så god på. Nei, det er tungt. Og sterke sider, det. Det må bli styrken, det da. Ja. Så noen favorittøvelse er det noe du helst vil skal komme? Jeg har ikke tenkt noe mye på det, egentlig. Jeg tenker bare jeg tar det som det kommer. Jeg vet bare at allmennkunnskap der er ikke så god. Kan være mitt svake punkt. Ja. Du vet jo om mange av deltakerne, Ja. Hva tenker du om motstand der? Er det overkjøring, eller? Der så jeg litt motstand, ja. Ja. Det var litt forskjellig, så Ja, det var en fin blanding. det kan bli artig. Ja, det blir artig. Mye humor. Absolutt. Attåt. Du sa at du var oppvokst på gard. Mhm. Hvordan føler du at det har vært med å liksom forme deg til den du er i dag? Litt selvstendig og sta på et vis. Ja. Og så lærer du deg å ta ansvar. Være med å hjelpe til. Så jeg er glad for at jeg vokste opp da og ikke nå med all TV-spilling og nett generelt. Liker du mye til å være ute når du var yngre også? Ja. Liker å være ute og holde på? Ja, fjellturer. Det har jeg vært helt hekta på nå. Senere året. Løverdalen. Der har pappa har sæter uti der. Det er en liten perle da. Der var det mye søndagsturer med Basmor og Basberg. Ja. Ja, du sa at du har bodd nede i bygda, og så har du bodd på Verkåk. Er det her du har bodd hele livet? En til plassene? Nei, jeg bodde i Trondheim noen år. Ja. Gikk skole og jobbet litt. Og så ble jeg mamma. Og da ville jeg nå hit etter. Ja, så det var derfor du ville? Derfor jeg kom tilbake til lille bygda. Ja. Jeg har aldri vært noen sånn bydame. Nei. Du sa at du drev litt med fotball. Jeg var med en liten hissigpropp da, vet du. Litt sånn tøffing på fotballbanen. Så mamma stod jo og bare, nei, Marit, ikke bare så rå da. Og så var det en gang jeg ble litt sur på dommeren. Det var jo en regnbygg da, som jeg ikke kjente på den tida. Så jeg var ikke så fin i munnen da, for jeg var litt uenig i en dømmeavgjørelse. Så jeg kallet den noe stygt. Og det ble jeg jo vært for den dag i dag, for han er jo kollegaen hans pappa. For du har litt vinnerskall og vinnerinstinkt. Ja, jeg er ikke så glad til å toppe meg. Så det kommer ikke til å være rolig når du skal komme i gang med Rennebuemesteren? Nei, jeg er ganske sta, jeg. Ja. Og har bra med konkurranseinstinkt. Det er vel noen konkurrenter som har det. Det vil det nok være. Spilt fotball med et av dem senere året her. Så jeg har en god konkurrent i hvert fall, vet jeg. Og Toril. Ja. Ja, men det kan jo bli artig å se hvordan det utarter seg. Du sa at du jobbet med en ungdomsklubb i Rennebu. Ja. Kan du fortelle litt mer om det? Ja, det er jo en fritidsklubb som har vært i veldig mange år, men som fikk nye lokaler i 2010. Så da tok jeg over og ble leder der da. Og mener at det er veldig viktig at alle har en stand å komme til. Det er ikke alle som liker ski og håndball og fotball. Men at de har en plass å komme til, det er viktig. Så du brenner litt for ungdommen? Ungdommen skal ha det godt. Ja. Jeg er forresten MOOT-coach på skolen, for det begynte i 2 år siden. Så vi jobber med å skape robust ungdom da. Ja. At de skal få ha noen å komme og prate med. Og det er så viktig det. Jeg husker det selv at det var litt mer sånn, jeg snakket ikke så mye. Nei. Men ungdommen nå er mye mer åpen.
Sveinung, hva tenker du nå? Det blir vondt. Det blir vondt. Det tenker jeg. Ja. Det er som 90 grader. Viljestyrke. Kanskje en fordel å være lett. Så jeg har troa, jeg. Du har troa. Du har både viljestyrke og er lett. Ja. Jepp. Merete? Jeg har viljestyrken, men styrken i armene er ikke som den en gang var. Så jeg har aldri prøvd det her før heller. Så vi får se hvor langt det rekker. Forberedt på smerte. Forberedt på smerte. Det tror jeg kan være lurt. Ja. Enn du, Kristine? Gleder deg på denne oppgaven her? Er det noe du har prøvd før? Nei, det her har jeg ikke prøvd før. Så jeg håper det går likere enn det gjorde med 90-graderen, for det skuffer meg selv. Så få se nå. Får sats på det. Ja. Marit, den her har jeg hørt rykter om at du har forberedt deg litt på. Ja. Du har bestemt deg for å gjøre det godt her. Skal til den her. Du har bestemt det, du? Ja. Du blir sur? Jeg blir sur hvis ikke jeg får det. Ja. Ja. Så da er vi forberedt på det. Yes. Men du skal klart, har du? Jeg er mest litt kvalm nå, for jeg skal ha den tieren. Stian, jeg tror du ser litt blek ut. Jo, takk for komplimentet. Det er ikke det verste, ser bleik ut i sola her. Ja. Nå er det dårlig stilt. Ja, det er bra med det. Jeg har nok følt meg bedre enn sånn det øyeblikksbildet akkurat nå. Ja. Det må jeg innrømme. Men nå er jeg nok fokusert. Men jeg blir spent på om det er taket, eller om det er kreftene som slipper først. Ja. Det er viktig at det hjelper ikke å ha det i huet og i muskler hvis grepet glipper. Det er akkurat det. Så det må ha fokus på det, først og fremst. Og så er det å spise smerte til lunsj, som dessert. Det har jeg gjort før. Det har du gjort før. Det høres bra ut. Dette blir spennende. Se hvordan det står her, Sveinung. Det er lyst. Ja, men hva sa jeg? Kjem til å ta det. Og så blir Marit nummer 2, og så blir hun... Eller nei, kanskje Rasmus... Ja, Marit nummer 2 og Rasmus nummer 3. Ganske lenge da. Ja, det tror jeg han har høyere for seg. Merete imponerende. Det her 10 uker siden. Jeg er så tøff. Høyt. Og så står vi i 90 grader i over 2 minutter. Drittøff. Jeg Bare det å bli med. Ja. Jeg tror jeg kom så født på nytt hvis jeg stått sånn. Det er jo ikke lenge siden. Klar, ferdig, gå! Hva spørs det? Og Kristine var på justert. Det kan hende hun gjorde det så tidlig at det gikk bra. Det ser sånn ut. Det kan se sånn ut, det. De har gått inn i modus. De har det. Det er tydelig. Det er helt rolig. Det er ikke utsyking til hverandre her, nei. Nei. Det er kanskje nok utsyking i seg selv denne oppgaven her. 30 sekunder. Det er veldig bra jobba. Det blæs heldigvis litt. Det kan være litt... Oi, nei, der glapp hun. Der glapp hun Kristine. Da spørs det hvem som blir hengende nå. Nå er skuffelsen stor hos Marit. Han Sveinung sliter. Der. Det er en Stian faktisk som henger opp her, og han som har så dårlig trøa. Det er ofte sånn, tror jeg. Der. Oi, der. Au, au, au. Der får han, gitt. Da har gruppe nummer 2 gjennomført. Sveinung, hva er tankene? Jeg er skuffet. Skuffa? Stanga ruller. Og da ruller fingrene opp. Ja. Men du, Merete? Det gikk faktisk bare enn forventet. Ja, det er jo bra. Kristine, hva er følelsen nå? Jeg gikk likere enn jeg trodde, men hun rullet stånga, så da ble det ekkelt, og da skled jeg munn av tingene. Ja. Fortere enn jeg tenkte. Marit, har du noe du vil si? Nei. Nei. Jeg skjønner skuffelsen er stor. Den rullet bare. Ja. Men du, Stian, du hang jo lengst der faktisk Ja, nå. dette var dårlig her. Smerten begynte jo ikke engang. Jeg var ikke i gang. Altså, dette var jo bare innledende hit. Dette var jo for min egen del, hørte jeg. Men det var jo ikke det som glapp, det var jo det at det var jo taket. Og det er egentlig sikkert alltid det på den greia her. Så nei, det var det som var skuffende. Og så tenkte jeg på forhånd, jeg må jo ikke finne på å bytte grep. Altså, da er det kjørt. Jeg har sett på TV-produksjonene hver eneste gang. Og så gjorde jeg det vel.
Det er bare å takke meg selv, altså. Sånn er det. Nei, det var nok sikkert likt for alle at det er ikke smerten som tar det, det er grepet. Så skal du trene godt der, så er det klypa som gjelder. Altså. Litt skuffa, noen litt glad. Sånn er det. Det skal koste å bli regnbuemester 2021. Det er det dummeste du kan gjøre på det der. Ja, det gikk bra helt til jeg begynte å skulle skyte grep. Men da ble det jo bare sånn. Du klarte ikke å holde at, for du rullet litt. Ja. Det klarer du meg fast i. Få til å holde at. Ja. Og så skift. Rullet til meg. Det rullet flere, Kristine. Hun var ikke så god. God å holde til, nei. Rasmus er eneste som hadde den låsegrep, vet du. Slipp en rullinga. Gjorde du? Ja, det gjorde du, vet du. Hallgeir stod og sa at ikke skift grep, ikke skift grep. Ja. Så begynte jeg å skifte. Og da ble det bare snubling. Ja, med en gang du løste opp litt. Ja, så var det ute hendene på deg. Ja. Men da fikk ikke du noe der smellen da, hvis du holdt på sånn. Nei, det var som en hamsterkjol der jeg bare holdt på. Neste blir jo sånn melkespannholding, så det... Ja. Da kommer den, da blir jeg mest irritert. Da er det nok statisk her. Ja, den har det. Rock. Da sitter oss på Søstugu, nede på Grindal. Hvem er det oss er hjemme så nå, da? Nå er nok hjemme så Merete Fossum. Merete Fossum. Hei, Merete Fossum. Hei, hei. Du skal være med på regnbuemester, du. Ja, enn det. Ja. Jeg gleder meg. Det var en gjeng med fine folk som skulle være med. Ja. Så en får gjøre så godt den kan og gå på frisk mot. Ja. Så blir det sikkert bra det her. Taper ikke noe på deg, da. Nei, gjør ikke. Nei da. Men når vi er inne på så her andre deltakerne nå, hva tenker du om dem, da? Oi, det var et bredt sammensatt lag, kan du si, med forskjellige personer. Og det er vanskelig å si noe om, en må jo si konkurrenter. Ja. Det kommer helt an på hva øvelser skal gjennom, kjenner jeg, så nei, det er mye luringer der, tror jeg. Tror du det er mye som lurer på under? Ja, det tror jeg. Ja. Enn du, da? Jeg håper at vi ikke får noe mye statisk knebøy og sammenskruing av separator og sånne ting. Tips! Det er ikke mine sterkeste sider, nei. Hva er dine sterke sider, da? I en, sånn generelt, og i en konkurranse som regnbuemester? Det har konkurranseinstinktet intakt, da. Så det er ganske rang. Ja. Og du kan jo komme et støkk med rangskap også. Jeg tror den kommer langt med det. Sånn får sats på det, tror jeg. Jeg får flyt på rangskapen. Du liker ikke å gjøre det? Nei. Når jeg har satt meg noe fore, så vil jeg gjerne gjennomføre det, ja. Hva tror du er liksom det som gjør at du har vært til den personen du er i dag? Nei, det er sikkert til dels gener, og til dels spreller jeg har funnet på opp gjennom året, da, vil jeg tro. Ja. Så erfaringene har gjort seg gjennom livet. Hva har du drevet med? Jeg har bodd i byen i 10-11 år i Trondheim. Der har jeg arbeidet litt som journalist, og litt som fotograf, og litt som jeg har arbeidet på matbutikk, interiørbutikk, gjort mye rart, mye forskjellig. Du har prøvd litt forskjellig, ja? Ja, det. Men så kom du hjem da? Jeg gjorde det. Ja. Jeg gjorde det, så. For du tenkte kanskje ikke det når du for? Nei, ikke når jeg for. Så tenkte jeg ikke at jeg skulle latt den til regnbuen, nei. Men så er det jo en tid for alt. Og så var det noen dag at det var rett. Så nå bor du her? Ja, på Søstugu. Hva gjør du her, da? Noe bonde kan jeg ikke si at det er. Nei. Oss har hester på stallen. Hund og katt. Jordet er for det meste bortleid. Ja. Leier ut lakselv. Så det går nå mye godt i å holde i stand hus og sånne ting, da. Men jeg har full jobb utom, kan jeg si da. Og da er du på? Da er jeg daglig leder på bygdesenteret på Berkåk. Du kan godt sitte og fortelle hva som er bra med regnbue, du. Ja.
det gjør det gjerne. Vil du fortelle mer det da? Ja. Jeg er jo et friluftsmenneske som setter veldig stor pris på mulighetene vi har her. Fjellet i Rennebu, stillheten i Rennebu. Vi har fantastiske muligheter for den som er glad i friluftsliv. Det er sant. Og en kan trekke frem alle toppturene, og så har mange topper over 1000 meter. Men du kan ha en topptur uten å være på en topptur, og det er jeg litt opptatt av da. Ja. Men jeg holder det ganske langt inn i lavlandet, og ja, det er turene som teller. Det er turene som teller, ja. Det er bra. Hvis jeg har kommet til Grindal lykkelig uvitende her en dag nå da, ikke skulle ha drevet med det her, men jeg skulle ha kommet åt det, og så hadde du skulle ha visst meg det likeste du har her på Grindal. Hvor har vi for en da? Nei, det vil nå ha vært naturlig å drive det med ut på Gjørdalsskjøtta da. Ja. Gjørdalsskjøtta er jo ikke akkurat på Grindal, men at du kjører jo opp via Grindal for å komme dit, så det er jo en av de mest populære TT-hyttene i Trøndelag også. Veldig fin, det er Norges vakreste setermark, bruker jeg å si. Så det er fint ut på Gjørdalen, altså. Lett tilgjengelig og fint terreng og et godt utgangspunkt for mange andre turer. Og hvis du skal gått herifra da? Nei, da må jeg tide med inni nedåt Orkla, kanskje da. Jeg håper du ville si det, for jeg ble meget betatt av den utsikten ut der. Da kan du kjøre det fint her da. Ja, vi har jo det. Kanskje vet ikke hvor fint den har det heller, for det blir på en måte en del av hverdagen. Men du har jo fått være ut og skitt noe annet. Ja da. Ja, det. Da kan du nå sette pris på den kjemmemat på et vis. Ja, absolutt. Absolutt. Og når man har bodd i byen i mange år, sånn som meg, så var jeg mest litt sånn redd for den der stillheten som var her når jeg kom att. For du er ikke vant til det. Nei. Men nå har jeg lært meg å sette veldig pris på den der stillheten og roa som er her da. Men du snakket til at det var mye eppel og sånt. Driver dere noe inne der, eller er det liksom hestene dere holder på med? Nei, jeg har en del frukt og grønnsaker, ja. Det er artig med bær og grønnsaker og sånn, så er jeg jo selvforsynt med potet og... Ja. Så selv om du nå er hjemme i permisjon, så er ikke du i ro for det. Du holder på inn hvert nå. Ja, jeg koser meg jo med permisjonen da. Det er jeg jo absolutt. Så det er mye roligere enn jeg kanskje ellers, ja. Ja, det vil noe å si. Det er noe igjen som krever litt, kanskje. Ja, det er det. Tenker du at du kan vinne? Rennebu-mesteren? Nei, det har ikke jeg tenkt noe på hele tatt. Har ikke du lyst? Jo, jeg har veldig lyst til å vinne, men akkurat nå så tenker jeg bare at jeg får ta en dag om send, og så får jeg se hva det her går ut på. Og det er klart, blir det 3 dager med statisk knebøy, så har jeg et stort problem. Og så blir jeg kjølig skuffet hvis at det går rett i dass. Prøver å legge lista litt lukt. Ja. Du er ikke noen god taper? Nei, aldri være det. Nei. Men det vil si at du har konkurranseinstinkt. Ja. Og du gjør gjerne du. Ja, det gjør jeg. Jeg gjør så godt jeg kan, ja. Så fast se hvor langt det rekker. Ja. Er du på jakt etter et nytt oppussingsprosjekt? På Byggmaker.no finner du massevis av tips og råd til både store og små prosjekter. Engasjerte fagfolk står klare i varehusene våre til å gi deg gode råd på veien. Slipp løs håndverkeren i deg. Da har vi vært gjennom øvelse nummer 5, Rennebybjelken. Skal vi ta en liten oppsummering på hvordan det her gikk? På 10. plass med tida 17 sekunder, Astrid. På 9. plass med tida 38 sekunder, Hallgeir. På 8. plass med tida 45 sekunder, Marit. På 7. plass med tida 47 sekunder, Kristine. På 6. plass med tida 1 minutt og 1 sekund, Toril. På 5. plass
med tida 1 minutt og 2 sekunder, Asle Olav. Og på 4. plass, etter fotofinish, for her var det så jevnt. Sveinung på 1.03. Og så vidt dømt foran, Merete på 1.03. På 2. plass, med tida 1 minutt og 8 sekunder, Stian. Og 1. plassen, han som hang lengst. På tida 1 minutt og 54 sekunder, Rasmus. Etter 5 øvelser ser nå den sammenlagte tabellen sånn her ut. På 10. plass, Kristine med 25 poeng. På 9. plass, Sveinung med 27 poeng. På 8. plass, Hallgeir med 27 poeng. På 7. plass, Merete med 30 poeng. På 6. plass, Toril med 30 poeng. På 5. plass, Marit med 32 poeng. På 4. plass, Asle Olav med 33 poeng. På 3. plass, Astrid med 34 poeng. På 2. plass, Stian med 38 poeng. Og på 1. plass, Rasmus med 38 poeng. Da er vi ferdig med 5. konkurranse. Spenningen er til å ta og føle på. Det begynner å spisse i toppen. Følg med neste gang. Regnbuemesteren er stort sett laget på dugnad, men det koster å få det på lufta. Støtt oss gjerne med et valgfritt beløp som du vipser til nummer 71 60 50. Rennebu er en stor kommune med mange gilde innbyggere. Hva vet deltakerne om kommunen og noen av regnbyggen som har utmerket seg? Og hvordan kjente matprodusenter bruker dette utstyret? Følg med!